President, jeg har lyst til å takke for et godt innlegg, og selv om jeg kanskje ikke er enig i alle vurderingene til Arbeiderpartiet, så tror jeg det er på høy tid at man klarer å diskutere med hverandre på en skikkelig måte, at man begraver stridsøksen mellom partiene og samarbeider om å nå både Norges og verdens klimamål. Men jeg har et spørsmål om Arbeiderpartiets alternative budsjett. Det står i omtalen av Enova at med de 2,3 milliardene til Hywind Tampen og nullutslippsfondet til næringstransporten, så tapper man Enova for viktige midler på andre områder. Men Arbeiderpartiet selv foreslo en omprioritering innenfor Enova, altså et reelt kutt til de andre tingene Enova gjør, på over en halv milliard kroner, nettopp til nullutslippsfondet for næringstransporten. Så det jeg lurer på er bare, hvordan henger kritikk Arbeiderpartiet kommer med regjeringen sammen med deres eget alternative budsjett? Partiet. Jeg takker representanten for interessen for Arbeiderpartiets alternative budsjett, og er enig i at det er viktig at vi samarbeider om et spørsmål som er så stort at det på en måte går utover den enkelte parti. Det er en klok tilnærming. Jeg har lyst, når det gjelder Enova, så er det jo helt riktig at vi tar og flytter noen penger fra Enova til dette CO2-fondet for næringslivet. Dette er jo fordi at vi, kanskje i motsetning til representanten Heggelunds parti, har tro på at næringslivet kan få til en del ting selv. Staten trenger ikke å løse alle oppgaver i samfunnet, og hvis det er slik at det nå er en interesse fra sentrale aktører i næringslivet, backet opp både NHO, bransjeorganisasjoner og LO, for at de skal kunne bruke en del av dette fondet selv, så vil vi ikke samtidig ha et tilsvarende budsjettpost i Enova. Så vi tar altså ut penger fra Enova for å bruke det i dette CO2-fondet for næringslivet, men vi tar ut de tilsvarende oppgavene, slik at Enova vil ikke få mindre å rutte med, de vil altså få en oppgave mindre, og ikke de pengene. Og det er altså en logisk og sammenhengende budsjettpolitikk.